alle sammen, det er Adrian her med Ingen. Men jeg har et spill som heter Godzilla DF, som betyr defense. Ja, og jeg er på en sånn dragegreie her. Jeg har på London akkurat nå. Ser du? Jeg må bare... En person jobber der. Jeg må bare gjøre noe, og så kan vi gå rett inn i fightet. Jeg sparer til noe, så... Ok, se der. Der. Ok, jeg mangler litt. Jeg måtte bare kjøre noe. Så nå mangler jeg litt mer. Vi prøver. Jeg har ikke så mye energi. Jeg har bare 4. Jeg tror jeg skal bruke alle Godzilla på speed. Eller... Godzilla. Har du sett den nå? Nei, jeg bomma. Dips. Kom igjen. Nei, vi klarte. Å nei. Nei! Men jeg skal bare... Mens vi ser på en video, så skal jeg bare si... Det blir en video i morgen. Det lover jeg. Det lover jeg. Det er liksom vanskelig, men jeg får det til. Når Alex kanskje er hos meg, så kan jeg kanskje få det til. Hvis Alex er hos meg, så får jeg det til. Men hvis Alex ikke er hos meg, så får jeg det i hvert fall ikke til. Jeg skal gå til Tokyo da. Det er ikke det beste landet. Det er det første landet man har. Det er ganske dårlig, jo. Boss her også. Dette er en dårlig boss, men den er veldig vanskelig for meg. Men jeg prøver på å bare... ringe. Billioner, oh my god, det var mye. Jeg prøver liksom bare å... Der til å... Oh my god, det var for mye. Den kan vi ta. Vi kan ta den, for den koster ikke så mye. Den koster bare... så det er bra. Det er bra. Hvis vi skal få mye penger, så går vi til London. Denne videoen er 5 minutter. Ikke kom. Vi prøver alle godt. Men han heter alle godt. 5% igjen. Hvis dere ikke ser så lys, så er det på grunn av at jeg bare har 5% igjen. Så det er 2. Den siste fighten. Her er jeg bare klar. Den siste fighten. Pisset, vet du hva. Jeg skal bare putte inn noe. 3. Vi prøver den. Jeg vet ikke hva den gjorde, men den gjorde 150 damage. Vi vet ikke.